merci d'être là. Pour moi, c'est un honneur et c'est un grand plaisir de pouvoir emporter ma tradition qui est encore en dehors de nos frontières. Vielen Dank für das Willkommen, so für meine Fashion der ADNR, so an England, wo können kommen, bringen wir meine Tradition. Mon rôle c'est de jouer et chanter. Ja, mein rôle est le mieux d'art, spiller, so singen. Quand on donne la possibilité de le faire, varga via formule, den plus avec quelqu'un qui ne bloque pas mon inspiration, c'est très important. Mais un seul qui bloque l'inspiration, il faut les dames de vie. Qui me pousse à jouer, à chanter. Nous sommes plus chers, mais sommes plus forts, mais tu dois aussi nous spiller. Pour moi, ça, il n'y a pas de paix pour cela. Il y a des halte, il n'y a qu'une paix. Parce que l'argent, c'est sa fille. Il y a peine de nous encore faire le site. Mais cette connexion, elle est là. Mais d'un fort de mix matin. Voilà, je vais rester là. Ja, på hans plate, og jeg var på hans konsert. Jeg rakk siste låt, og kjøpte en plate på grunn av den låten jeg hørte. Det var på innlik. Og så man kunne tenke, nei, jeg spiller gitar, så ville jeg ha en som spiller trommer eller noe annet. Ellers blir det mange strenger, for det blir egentlig en metning av det strenger. Men det gjør ikke det når du hører hvor sparsom han spiller, og så han la rom for andre. Fordi det jeg hørte hos Ablai, det er at han går ikke etter de tradisjonelle sånne tema som er i kårerepertoire, sånn historisk sett. Og hvis han gjør det han på egen måte. Og så det var veldig, veldig interessant, fordi når jeg spilte gitar, prøvde jeg å etterligge noen kårer. Fordi jeg går den andre veien. Jeg tar gitar og prøver å spille tradisjonelt. Men han har et tradisjonelt instrument, og så prøver å spille, ikke prøver, men spiller som helt sin stil andre veien. Han tar de temaene som er tradisjonelt, men gjør det på sin måte. Så der blir det en krysning, før eller siden blir det sånn at vi møter det estet. Gi meg sånn en ny utfordring, fordi da må jeg omstille meg og ikke prøve å spille tradisjonelt. Og det er utfordring bare på begge sider, ikke bare på Abla i sin side. Kanskje mer på min side også, fordi jeg kommer til Norge, og så det er ikke mange som spiller kora, og så påstår jeg at jeg kan den musikken. Og så ble jeg satt på prøve. Ja, men heldigvis da, han spiller ikke sånn veldig tradisjonelt, han har sin måte å spille på, som gjør også at, ja, det er, som han sier, han åpner dører, men det pleier å si, når han ser hvor mange instrumenter strenger du har. For det har vært noen ganger når jeg spiller gitar, og så kommer en av gitar og sier, nei, men det er ikke noe plass, fordi du spiller, det er mange, det er så mange strenger at, men noen klarer å spille sammen med meg, som Åsmund som sitter her, eller som Kvarme som er her. Men hva er det de gjør? For jeg beskriver det sånn. Hvis jeg sitter i en stol, kommer og sier, men kan jeg sitte litt? Ikke sant, det blir jo trangt. Men hvis du kommer med egen stol, ikke sant, hva er det de gjør? Du sitter sammen. Ikke sant? Du kommer med egen stol.
ikke sant? Da ser de den plassen, og så kommer de med egen stol. Men det er mange som kommer til å sitte hjemme, og sier, kan jeg sitte litt, og så sitter de sammen. Det blir ukomfortabelt. Det er det, sånn kan jeg beskrive det. Ufortabelt. Ja, det er det også han gjør med seg, hans musikk. Han gir deg mulighet til å komme med din stol, hvis du ser det. C'est magique. Ah, c'est magique. C'est magique. Il arrive un moment où, c'est-à-dire, personnellement, on n'arrive pas à expliquer ce qu'on fait, c'est quoi. Parce que... Dès qu'on va te dire, pour que Urman, quelqu'un descrive, elle est fort claire, dès son cher. C'est... Ça nous dépasse. Là, nous sommes, mal au gros. Parce que c'est comme si on parlait de l'amour, par exemple. Det er som om man snakker om kjærlighet, for eksempel. On sait pas c'est quoi l'amour. Ja, vi vet ikke hva det er, faktisk. Si on le savait, on tomberait pas amour. Ja, hadde vi visst det, hadde vi aldri blitt forelsket. Det er sånn mystisk. C'est au-dessus de nous. Ja, det er helt over oss. Kan dere, mens vi sitter her, kan dere bygge en ny låt? D'accord. Ok.